Først litt reklame. Kjell Rune Flatjord startet opp et eget dykkerfirma som yrkesaktiv dykker i 1989, og drev det alene i 5 år før han startet opp Aquadyk. Aquadyk er et fantastisk dykkerfirma som har spesialisert seg innen dykking for havbruksnæringen, men de tar også gjerne på seg andre oppdrag under vann. De har 15 ansatte dykkere, solid kompetanse og erfaring, og gjør oppdrag over hele Vestlandet. En sunn og god bedrift med sikkerhet i høgsete, den beste servicen til kundene og et kjempegodt arbeidsmiljø. Og de fyller hele 25 år i år. Gratulerer så masse med deg. Ok, og det er god knall, og det er fredag. Og i dag, dette her har jeg virkelig gledet meg til i snart et år. For nå har vi med selveste Arne Jon. Velkommen i studio. Ja, tusen takk for det. alder, ukjent, da sykkelvelden kirka har brunnet ned, og mannen har dårlig huks. Sambuer, 2 barn, 3 barnebarn, statsansatt, tidligere kokk, barsjef, jobbet i Tyskland på Hilton, drevet så seg alle uteplasser i Sunnfjord og startet opp de fleste. Fiske og fjell, interessert i musikk, sport, fotball. Faktisk både United og Liverpool, forstår du den som er. Og ser på, eller sykkelvannet Ørsta, har spilt badminton, guttelaget i VRF, spilte wing, men det var for mye damp på sidelinja, så de ble puttet i mål. Ja, det er noe litt av deg. Ja, det høres gjenkjennelig ut, selv om det er jo fortrengt en del ut av det da. Og det er noe greit det. Ja, men akkurat i dag og den der timen så skal vi rippe opp i mye du har fortrengt, for at når det gjelder akkurat deg, så har jeg, det er vel ingen jeg har så mange sånne små stikkord på. Så jeg har liksom kommet på det ene og det andre, og det er klart, du er jo en mann som plumper borti både ett og hit. Sånn at det blir jo ofte mye god historie. Ja, det er nok... Så jeg er redd at vi får egentlig sikkert bare skumme litt av fløyta her i dag. Ja, vi får skumme litt. Separere heter det. Ja, vi må jo det. Jeg var også oppe på gar. Jeg var jo separere, vet du. Jeg var jo ekspert på det. Jeg lagde fløt ut av melk og ingenting. Har du gjort det? Ja. Har du? Vokset opp på fjellgård i Sykjølva. Du skulle pinne meg med farmen, du. Ja. Det tror jeg faktisk kunne blitt jævla bra. Det kan godt hende. Jeg skulle jo, jeg og Lotte Busen hadde vært en sånn lignende fyr, og så skulle vi jo kjempe om den titelen. Det kan være fint. Ja. Nei, jeg hadde gjort det bra. Ja, første minne jeg har om deg, det er nå tilbake til Riverside. Det er jo litt fordi jeg er så gammel som jeg er, på en måte. Da. Ja. Men det var de tider jeg begynte å trekke ned til vannhullet i sentrum. Vannhullet i sentrum. Ja. Men det var jo, det var du, og det er ikke du alene, dere var 2 eller 3 som hadde det i lag. Ja, nei, vi var jo 3 stykker, og det var jo han Steinar Lindstrøm, og så var han Sten med, han med Regnskapsbyrået. Ja. Og meg. Ja. Ja. Og det var jo en suksesshistorie, alldeles i noen år der. Ja, til begynne med så var det jo tungt. Det var jo ikke noe sånn så enkelt da, men... Dette kom jo så etter hvert. Vi sto på og jobbet døgnet rundt og fikk det til. Ja. Og så ble det jo litt sånn mer med musikk og band og alt dette her. Så vi fant jo nisje vår, kan du si da. Ja. Det var jo der det lå. Ja. Sånn vi prøvde med beregnet spiserestaurant og... Ja. Italiensk restaurant. Ja, sånn vi begynte med kinamat. Og så første, var det skulefester og gelébryting og stripping og cleaning og drikking og slåsting og spying og halsang. Nei, det var hele pakken der, dette. Og selv om ikke jeg var til stede på alt dette, så har jeg jo ansvar for det. Ja. Det hjelper ikke å lure jorda der, vet du. Ja. Du hadde et og annet aviseutklipp. Ja, jeg var jo ringt opp fra NRK og lurer på hva jeg stripper greier, og vi valgte dette her greiene og tidlig på morgenen. Det greier sånn at jeg har svar for meg, men det har jo skjedd, ja. Ja. Det har du. Ja, nei, for jeg husker det var mye, veldig mye gøy det var det som skjedde der borte. Og så mye folk. Ja. Det var både inne og ute, det var tjåka fullt. Nei, det var plass til 350 for å være innom lovlighetens grenser da, men det var jo like mange som ventet på tur. Ja, ofte var det. Så gikk en ut, så var det 2 kue. Som står meg inn, så det var jo greit. Og bakdøra, den var jo nedsparket 4 ganger. Ja.
Och snill med mig är ju vanskligt att säga nej då. Ja, det är klart. Du, så ja. Där är lite tuff. Ja, ja. Men nej, vi höll oss till lov och förskrift och allt detta. Men det var det här med att alla lyst att vara inne. Ja. Och så tänker med själv i den situationen. Det är jag som står utanför och gärna vill in. Ja, ja, ja. Och då ser du det på dig som är utanför. Ja. Och tänk, fan drullar. Men det är inte säkert att dessa vakterna har helt kontroll. Det är inte alltid det bara flinka att stå till. Så det kan hända att mangla en eller två. Så det går an att släppa in ett par stycken. Ja, ja, det var det jag menade. Men det blev ju 6 och 9 och då blev det lite värre. Du är inte så enkelt. Så analfabeta var inte det. Nej, då. Nej, då. Det var, nej, och med Gil Edwards och Allsang och... Ja. Ja, han var den första som var där då. Ja. Det var han faktiskt som var först trubaduren, och så hade han Elgen efterpå. Ja. Och där har det ju något flott. Vi har ju sån pejs då. Ja. Som vi hade in i Ferdinand i en pubben där. Och där har jag tagit väldigt fina bilder, men han Elgen faktiskt och han han Gill. Ja. Det var det så var det mest. Alla ville ha det tillbaka, för det var ju fantastiskt. Ja, Gill Edvard, den är jag huskar bäst. Ja, ja, ja. Han var det där då var det liv och röra alltså. Ja, ja. Nej, det var flink. Och så hade vi ju han ifrån Haugesund. Ja. Han det är dotter lite namn på, men nej, men han spelade Kjell Inge. Ja. Kjell Inge. Ja. Det var ju lite tragiskt då, för han omkom på motorcykelolycka 30 år. Det var ju helt otroligt. Och då kom han ifrån härifrån. Ja. Han hade varit här. Ja. Det är väldigt fint. Ja, det var det. Ja, nej, la oss inte, nu ska vi hålla det goda humör uppe. Ja, ja, ja. Uteserveringen husker jag väldigt gott. Det var kämpa att sitta där lördagarna på dagtid. Och, det var... och så hade vi det, vi hade ju musik ut på altan där, och det som var så artigt, det var ju det att det, vi har ju trubadurer där ute och det blev lite sån hög musik, och så uppe i backen då över Förd hotell, så lyden förplantade sig väldigt, och så var det boggtelefon och så säger, kan inte du spela den och den, nu har vi hört, och så var det de som var flydförbannade, helsing, men det var mest de som var positiv, och kan inte du ta det en gång till och så vidare, du hör pinna ber lyden där uppe eller ner på. Alltså visst vinden bär med, så vi när vi har tröcken tröckrar nu och så har vi sån testfest och sån. Då har vi fått musiken utifrån Ultang, det som blir helt i byggefältet ytterst där ute. Det var forskjellige forespørsler. Nei, jeg var jo oppe i Lier der og hørte det selv. Ja. Og det var helt utrolig, men det var det. Så du hørte det. Ja, men det var, hvis det vinden er med deg, da er det voldsomt på lyden bær, altså. Det er... Det är det. Så där fick du gratis konsert uppe där. Det var nog fint. Kondomeri har du drevet? Ja, jag tänkte det att det var ju inte så dumt att pröva det, det så heller. Alltså på den tid där i Förde. Ja, nej, där var jag lite förut min tid. För det, jag har ju sett många platser och bara lagt märke till. Jag tänkte det var nog kanske inte så dumt. Kunde bara pröva det. Ja, ja. Och succé blev det, och jag var ju på mässe och kikade och tog nog ut ting och tang och sån passlig. Ja, ja. Helt innanför. Men det la ju märke till det, att det var ju, butiken blev ju populärt, men det var ju en flere då, så prövde sig att komma från ett hjörne och så sticka fort och gal in, för det låg ju rätt att förhandla sig. Ja, ja. Det ville inte bli sett, kan du säga då. Nej, detta var det, nog en Sunnfjording. Ja, där kom Sunnfjordingen fram, där gjorde ju det. Och så ville inte det bli sett när jag får ut igen. Så visst det handlar nog, ja. Så lurer jag på om jag hämtar ett mörkets frambrud utanför dörren. Ja, jag drev någon service. Ja. Ja, så jag begynte med levering på dörren. Och är det inte midnatt också. Ja, det blev succé. Detta kom du kjønne. Ja, då. Ja, för då hade du en butik där för sida, vägg i vägg. Ja, det var ju samboen. Sölvi som drev det. Det var kinnbutik. Hon sälte dyra kinnjacka. Ja. Och där var ju dörr rätt in till kondomeriet, så hon ville inte ha det in i butiken och så skulle jag gå in på kondomeriet. Hon ville ha seriösa folk då. Som, ja, det är det ju aldrig då. Ja, men det kan hända att du köpte dig en dyr kinnjacka då, visst du skulle ha något lite mindre. Ja, det var väl tanke på det. Det låg nog lite bak i där då. Butik. Ja. Här är hon med att få sälja något. Ja. Det är inte något vill om. Ja, det är käckt. Och så... Men så har du startat väldigt massa utplatser. Det är Träskverket för exempel, så en gång i tiden hette inte Träskverket. Nej, då hette det Josefine, och det var faktiskt uppkallat ett bestmor min. Ja. Som hette Josefine. Ja. Jag får eget spörste här för ett par år sedan, om att då var jag väldigt in på tanken att du skulle laga en
en gjenforeningsfest ja, med alle som har jobbet på Treskverk, og Josefine opp gjennom tiden at vi kunne lage te, og da husker jeg du fikk tårer i øynene med en gang. Det, det var utrolig kjekke tider, men han Ørlin, det var jo han som sa til meg da, sier jeg begynte dette der. Ja. Så sa han det at nå skal jeg få velge navn. Og da kom Josefine til bestemor fram, og så ringte hun. Jeg var jo så stolt, driver restaurant og greier. Jeg kom jo fra Geirang, han har jo ikke drevet på noen restaurant, eller det er noe litt, men det er en stor. Men ringte til hun og la ut at nå startet restaurant før det her, og vi har øl og vin og pizza og chicken in basket, så hun visste ikke skjønt hva det betydde alt det der. Men så sa hun liksom at det, ja, og serverer vi brennvin nå? Å ja, vi har alt det brennvin og brud. Du kan få hva du vil her. Det helt utrolig. Så begynte hun å grine. Og så sa hun, og dette bruker dere navnet mitt til. Så, jeg tenkte ikke på det da, men etter tid så er jo så unnskyld. Ja. Josefine. Ja. Så, men det ble jo en eventyrhistorie, Josefine og Treskverk. Jeg tenkte på det. Det var jo bare en kjeller som stod der for upakning for handelsreisen. Det var jo det det var. Ja. Og så stod noe med og ødelig inn en gang, eller hvor var det der, og så var det ikke lenge etterpå, så var vi inn i, eller vi reiste inn i Angerdalen og kjøpte alle gamle løe som var der, og spikere sammen, og det ser jo det. Det var jo tidløst, kan du si da. Veldig. Det var jo kjempesuksess, det var faktisk det. Så, ja, det var, hvem det var du og så han... se på Gjælo nå. Jan Frode? Ja, Aga. Ja, han var ikke der da. Men det var ikke han med da? Nei, nei. Nei, han kom nok år etterpå. Det var han. Jeg jobbet jo på Gjælo Hotel da. Da traff jeg Frode. Ja. Så dro jeg han inn hit til Førde da, for at han skulle overta den jobben i Josefine, for jeg ville ha litt permisjon. Ja. Så skulle han få den. Så historien ble det at vi hadde jo et en liten party, kan du si da. Ja. Der Frode var jo seg selv, for å si det ganske enkelt. Så jeg mente at det, nei, han kunne, det var bedre at han startet ned på kjøkken i oppvasken, faktisk. For det var nok med han der. Men det gikk jo 3 uker, så han jobbet seg opp til første kokk. Så, men det var jo den der galskapen, så gikk jeg der for fjor. I litt tørre Sunnfjord, kan du si da. Han var litt for gal. Ja. Men det var jo jeg også, det er noe greit. Så. Ja, jeg også. Jeg ble jo faktisk utvist på fritida, men jeg fikk lov å jobbe der. Altså, jeg var der når jeg var på jobb, men jeg fikk ikke være på fritida en periode. Ja, det kan du godt si. Det var nok, noe sprell da også på den tiden. Det der holder det fint på, nå tenker jeg på Riva, så jeg kom til å være dit. Det var jo alle dørvaktene og sånt, mesteparten i faktisk fra Naustdal. Ja, selvfølgelig. Og de var jo fantastiske folk, det må jeg bare si. Ja. Men det som var, at de likte seg så godt der, at det de fikk i lønn, det brukte de oppe på fritiden sin. Pluss at de ville jobbe litt der. Ja. Helt fantastisk. Ja? Så, ja, men liksom reklame for det. Ja. Ta vare på personalet. Selvfølgelig. Det er viktigast du har. Veldig, veldig viktig. Veldig, veldig viktig. Nei, men det husker jeg også. Vi jobbet, jeg hadde 100% stilling der, og vi hadde en dag i veken, var mandagen det ikke var åpent. Og hvis jeg ikke var på jobb, så var, når det var åpent, så var jeg på fritida, så spilte vi kort, eller drakk kaffe, eller møtte sånn. Men mandagene, når det var helt stengt, da legde vi ofte videoer til oss, og jeg hadde på prosjekter, så jeg var der nede likevel. Var det det? Det var noen år, da var jeg alvorlig mange timer nede i kjelleren. Ja. Nei, det var utrolig. Kunne, veldig kjekt. Utelivsbransjen, jeg husker før til også, det var han ofte så, og da var det jo så her, det var jo så kjekt med bransjetreffer vi hadde før til. Det var en søndag i morgen, den siste søndag i morgen, eller hva det var. Og det var jo, da var jo oss fra Sunnfjord, hele hotellet, sant? Og de som var på Riverside, og Førde Hotel, og Pikant, når det begynte, og alt, det var jo kjempe kjekt. Og så var det alltid lørdagen etter vi var ferdig på jobb, i hvert fall lørdagene, så var det jo rett å knekke opp, så møttes vi en eller annen bakhage eller et eller annet. Det var jo, Men det så var det artige før i tiden med dette her greiene, både på Josefine og på Riverside, det var det at folk kom faktisk fra jobben tidlig. Ja. Og ingen hadde drukket noe. Ja. Sånn at det er måten å være sosial på. Da var jo alle edru og fin og alt det der.
Og så satt de, og så satt de utover kvelden. Det var en helt måte, en annen måte å være det sosiale på, i stedet for nå, så ja. Kommer de, eller for en stund siden jeg begynte det, senest i 11-tida på kvelden, og drukket seg opp ja. Veldig mye. Det skulle vel egentlig ikke ha kommet inn noen. Nei. For det var drukket for mye, for å si. Ja, jeg kan ikke si det om alle, da, men... Men det var det fine, for da drakk du i lag helt ifra begynnelsen. Ja, og så var du igjen faktisk kanskje nesten litt sleten og fyller tjukket dagen før eller dagen for der igjen, sant? Og satte seg ned og så mimret han litt, og hvem får med hvem, og så du så du han, og så hadde vi det gøy og moro. Og så, nei, men skal vi ta oss et par igjen? Ja, vi gjerne det, ikke vi får bort og hente, og så var vi i gang. Trengte å ringe 1881 da, for da hadde vi, fikk vi grei på alt. Jeg gikk jo bare forbi bordet. Å ja, sier du det? Dette fikk jeg med, men så enkelt det er. Vi skjønte mye på den tiden. Å ja. Fikk med oss mye og skjønte mye. Ja, vi gjorde det. Nei, så sagt, jeg har jo ekstremt med gode stikkord her. Nå ser jeg har blandet veldig, for du er veldig på sånne gode vitser også. Jeg har blandet veldig på vitser og historie. Men... Du har jo, og det er sånn, har du vært så lenge jeg har kjent deg, du er en tankedistre av og til. Ja. Det følger med. Når du bilen ble vel glemt igjen, det var... Det sier deg, men jeg var inne og sjekket noe, men det der er jo det jeg har lagt litt på, da, men jeg har vært inne i restauranten, bilen er gått utenfor, og så har jeg glemt han litt. Men det, jeg hører jo at han Petter Stordalen gjør, når han er i Oslo. Ja. Broren min jobber med han, så han fortalte det da. Ja. At når han sjekker disse restauranter den han inne om, så kan han lett glemme bilen, og så er det noe som skjer, telefoner eller hva som helst, og så er det plutselig glemt. Og, ja, det kan jeg tilstå. Ja. Der er vi litt grann. Så det har gått mye bensin nå, men. Eller folk lurte på, kommer igjen av fyren, eller hva? Men, på bensinpumpa også stod han vel en gang, ikke sant? Jo, nei, men da hadde jeg båt med. Ja, du siktet det da, ja. Det var jeg og en kar, det kan ikke nevne han. Kanskje blande andre folk inn i dette her. Nei, jeg må ikke ta noe med i dragsuget. Men ja, da husker jeg at han lensmann da, så var han en kjempefyr, og er det enda, det er ikke det. Men da skulle jeg til Geirang. Ja. Og så husker jeg traff han bort i krysset, og så sa han det... Hva du skal hende da, liksom sånn du. Ja, nå skal jeg til Geiranger. Ja, jeg kan ikke skjule om å si det, men det var jo, hvor lenge du blir vekk, er det noen 4-5 måneder, ja, da blir det. Jeg kan slappe litt mer av det også. Han sa omtrent det. Ja, og så kjører jeg opp på Moskog med denne her båten på henger, da. Og det er jo ikke jeg så vant med, vet du. Men oppe på Moskog, det var bensinpumpe. Ja, det er så rett over veien for det som Moskog-kiosken. Så måtte jeg jo fylle litt bensin da, på bilen. Ja. Men så skulle jeg jo ta løst med etterpå dette her. Og det var jo langt. Jeg var vant bare med milen, tenkte litt for lite på den å henge bak. Så han hekta seg fast litt grann på den ene pumpa, og så tok den andre, så det var ganske ribba høns til seg, greiene opp, og blekkfauk nå, og ja, jeg har jo ikke opplevd noe sånt, og det har ikke de som så på heller. Men han hadde jo tenkt å skifte ut av blekket sitt lenger, så det var men da var p***en der igjen, og ja, du er her kommet, det var ikke langt. Så det må jo bare si, han har vært tålmodig med meg, ja. Nei, men sånn er det, det er vel litt distre og sånt, men nå kjører ikke jeg båt med henger, eller omvendt sånn. Båt med henger, eller bil med henger. Men, og en annen som er bare helt eventyrlig god, det var noe i, da var du i en tunnel, da du skulle drikke brus. Ja, det er jo så mye historie, men... Sannheten er at jeg kom ned til Molde. Jeg må jo bare si det. Da hadde jeg en ny Opel Manta. Det er ikke jeg vant med å kjøre. Det var jo for så vidt en ny bil den tiden. Jeg kjører jo Volvo PV og alt dette her. Det er jo fra 68 eller gamlere da. Men det som var, det var jo dette. Da husker jeg kom ned i en tunnel ned til Molde. Og så var det varmt, så bare juling. Og så, jeg ser jo det at det er en tunnel som kommer der, men det er jo så tyst, og så står det en flaske med solo der da. Ja.
Och så tänkte jag, ja, nej, oj, hej, solo, här må vi ha lite solo. Men den tiden var ju inte skruvkork då. Nej. Så det var ju mot att ha öppna. Ja. Jag kan öppna, oj, hänger på bilhanka. Hej, hej, hej. Är det problem här? Ut med nycklarna och fick öppna flaskan. Men så, det är menar med gamla och nya bilar. Här är det nog så ett ratlås. Och bilen är ju igång för det är inte tid att stoppa då, vet du. Och på väg in i den här tunneln och skulle bara vrida på rattet för det var ju så enkelt. Det kunde inte vara vanskligare. Men där satt ju rattet i tjusteina. Och in i tunneln. Yes, så jag fixade ju lite på sidan då. Ja, det gjorde jag. Men det är i alla fall, det är faktiskt historia. Att jag ska inte unnskylda, men jag är ju inte vant med att rattlås på bilarna. Det är plötsligt, fan, det är moderne dritt. Ja, men jag reagerade ju så då. Ja. Hva er det som skjer med bilen? Nå er han ødelagt, tenkte jeg. Stod jo fast ratt, vet du. Men det er jo fakta da. Så, ja, ja. Det var det. Det var den bilen, fikk jeg jo rett. Gikk jo ikke skade på noen. Drepte jo kanskje noen sånn tunnelmus eller noe sånt. Det får jo bare være. Ja. Nei, men vi har sjekket med advokat alt. Så lenge strafferammer på det du gjorde utgått på det, fra det skjedde til når du forteller det, ja. så går du klar. Og du er noe godt klar for mange år. Dette hadde i verste fall blitt en bot. Sånn at du gikk noe klar et halvt år etterpå. Ja, dette er den eneste. Så det skal ikke du tenke. Skade ingen. Ja. Og så etterpå det så... Det sitter godt fast også, disse rattlåsene. Og så inn i helgen. Men nå vet jeg hva det er for noe. Ja. Ja. Etterpå det. Ja. Tenk på det hver gang. Du må altså få så jævlig panikk når du kommer i... Ja, og jeg forstod ikke en drit. Jeg var jo så lykkelig å oppnå sol og fast. Og så sette jeg rattet fast. Jeg er jo lykkelig med sol og får ikke drikke noe. Så sette jeg rattet. Det er jo helt ekkelt, vet du. Ja, det er jo det. Neida, så det får jo bare være. Sånn var det nå. Men nå kommer jeg ut, for det er så mange varianter. Ja, nej, du tror mig. Jag hör på skolan. Många så hör där Eva och dottern hon hörte det, men hon så berättade det var en fyr som hade gjort. Ja. Det. Ja. Om det här. Ja. Hon visste ju vad fan. Så hon kunde säga, nej, säger du det? Vad är det för något då? Hon fann nog ut till slut, men det har hört då. Ja. För det var en fyr som hade gjort det. Ja. Men han är ju helt legendarisk. Och en annan version säkert då. Ja, men jeg også har jo funnet på noe, så det blir jo litt prat av og til. Ja, og det er ikke alltid. Jeg kjenner igjen historien sånn 100% akkurat. Men det er noe greit. Det er noe folk får noe for å prate litt. Nei, høns til fem, det får jo bare være. Ja, ja. Vi tåler det. Nå er ikke jeg og du sånn, vi tar ikke oss selv så ekstremt høytidig at det er noe. Det er ikke nødvendig. Nei, det går helt fint. Ja, klart for. La deg le. Så lenge vi skaper litt glede og latter. Ja, det er veldig viktig det. Ja, det er det. Nei, som sagt, jeg har jo et uttal med vitser. Nej, uffa. Vi må smette til med noen inn i mølla. Men det er ikke sikkert, jeg husker det kan hende det to år siden jeg noterte dette her. Men Valdalhøna. Ja, det var... Jeg har vært operert i hofta da. Ja. Så var jeg i Valdal på sånn rekonvalisering. Og for å nevne det så var rekonvaliseringsheim før. Nei, nå, det var pub og motell før, og det var broren min som drev. Ja, altså det er det jeg sagt. Og, så når du kom inn nå, så var det stod stort tapisert omtrent, at det er ingen alkohol her, eller noe som helst. Men jeg ser ikke alkohol som alkohol. Jeg synes det er medisin av og til. Ja, ja. Så en liten flaske har du med meg da. Men, og jeg har jo vært vant med å gå der og drukke før. Dette var så heftig. Det er bare å fortelle om Muri heter det. Muri. Så broderen, han drev dette her. Han overtok. Det var helt nytt. Ja, ja. Og populært som bare juling, men Stordalinga og Valdalinga gikk ikke så helt i lag av og til. Det var en sånn krangel, lite grann, sånn sykkelvenn og stranda. For å fortelle det da, så sykkelvenn og stranda har samme vatten oppe på Trondheimfjellet. Ja, ja. Så var det en som var så forbannet på disse sykkelvingene, at han tok å helt gift, må man vel si, nede i vattnet.
på sykkel ved siden, det så rant ned der. Ja. Uten å tenke at det blander seg ut I vattnet dette. Da skal vi ta livet av dere sykkelvinger sånn. Det ble jo oppdaget, og det var jo et helsikkert liv. Han har gjort det han faktisk. Ja. Men I dette tilfellet her da, så er det en fra Stordal som forbannet på Valdaling. Ja. Han møtte med Hagle. Ja, såpass. Ja, ja. Ja, ja. Og helvete liv, så, det var såpass alvorlig var det at han skaut jo høl I taket på inngangen. Så han fyrte jo av. Ja, hva det var for noe? Nei, han la forbannet seg på det at nå skulle han fylle fryseboksen sin med valdøling. Han la frysen klar. Så det må jo si at det var alvor bak det der. Men så jo på reklamalisering da, på den hofta. Ja, ja. Og så vi på puben, så heter Kulo faktisk. Kulo? Kulo. Ja. Jævlig kult navn, må jeg si da. Ja, ja. Og der det en som forteller litt forskjellig, I fra Valda da. Mm. Og den jeg synes det var så jævla god, det var jo denne her med han, så drev med høne inn I Valda, han har 2000 høns. Ja. Så han drev sånn hønseri da. Ja. Men etter hvert så var han jo alene med denne hønsegalen sin og sånt, og han måtte jo finne seg I kjæring. Ja. Så traff han meg ut på Hareid, Hareidslanda. Og det ble jo et forhold dette her, men så var det noe snakk om hvem som skulle bo hvor. Ja. Nei, og da hadde han sagt det at det var noe litt abakelig å flytte 2000 høns ut på Hareidslanda. Det var jo bedre hun tok med høne og si og kom inn til Valdal. Så det var jo ganske en skenke løslig. Altså, det jo praktisk. Det var ikke frekt I hele tatt. Men det har jo samme fyren fortalt for også at han var ivrig fisker. Ja. Og så liksom forteller det at det var jo et vatten der oppe I Tafjord. Det var så jævla bra med. Det var sånn, en kveld sa han, det var sånn bet ja. At han måtte stå bak en kaprafoliumsrus for å tre på makken. Så bet var det. Jeg får ikke tre og tre på makken. Jeg, men. Så da det bet. Ja, ja, ja. Da det bra. Ja, ja. Da det bra. Det beste her jo faktisk at jeg har notert Valdal høna, og så får du faktisk 1, 2, 3, 4 historier inn I samme jasse. Ja, ja. Ja, ja, men det får du bare være. Ja, det helt fantastisk. Ja. Du og bror din, dere vil jo prøve lykke, freiste lykken på jobb, eller ikke hva plan dere hadde om dere skulle ha jobb, eller om dere skulle bare reise, eller hva? Nei, dette der vi var fire kompiser ifra, tre fra sykkelvenn, og så en fra Loen. Ja. Så vi, jeg vet ikke hvordan det skjer. Det begynte jo med noen dekk, allerede med noen ja, dekk. Ja, ja, men vi fant ut at vi skulle til Göteborg. Ja. For, ja, det var en litt tilknytning, for hun Elisabeth Andresen og sånn, vi har jo besøkt mor, den bestmor henne, kjente vi til. Det utrolig hvor du kommer deg inn I alle. Hun heter Lollo. Ja, ja. Ja, ja. Ja. Så det var en viss bakgrunn. Ja, ja. Men det var ikke noe mer. Vi sette oss inn I den her gamle Volvo PV-en min, ja. Og skulle jo tilbake til heimlandet til PV-en, for å si det. Ja, ja. Det var jo ute. Men det som var jo artig, at vi hadde jo sånne store kassetter I bilen, som du hadde før, med musikk. Ja. Ja. Så vi kom til Ålesund, vi fire. Vi hadde ingen jobb, vi hadde ingenting. Ja. Skulle bare til Göteborg. Ja. Men ikke mye penger hadde vi heller. I hvert fall ikke det, for å si det sånn. Ja. Men jeg var ute på Rosenberg platebutikk I Ålesund, dit var vi kommet. Ja. Og inn og hamla, vi må ha en ny kassett her og sette inn, og det spleiser vi på, vet du. Ja. Men det bare det at politiet ligger jo rett ved. Ja. Altså, så han, ene politiet, han kom jo selvsagt vandrende forbi det. Såg hun inn av bilen, og så såg han litt sånn, kikket han litt, og så såg han det at, helvete, det var ikke mye mønster igjen I framdekket her, da. Ja. Så det var jo pålegg om at det måtte vi få ned, ja. Før vi far en plass. Ja, om ikke vi kunne far inn til sykkelven, og få gjort dette der, før vi kunne ikke gjøre det I Ålesund. Ja. Vi fikk lov til det, hvis vi gjorde det. Ja. Og så skulle vi komme ut igjen og vise det. Og vise det, ja. Ja, ja.
Så vi var ikke langt vi for da. For det at vi har ikke råd til noe nytt dekk, så da tok vi ene bakdekket og sette fram og bytte. Og kom tilbake og han syntes, fy faen, det var svære greier. Vet du? Vi har jo gjort det altså. Ja. Så det var jo ikke verre eller det. Så vi må jo, ja, men så er det snakk om å komme seg ut av det. Ja. Vi har ikke penger. Hva faen gjør du da? Til Göteborg, skulle vi. Ferdig med det. Nei, men så reiser vi jo til Göteborg da. Ja. Och nej det är ju en bra historia egentligen för att de två andra de hade peng men det är jag och bror min. Ja. Så där lägde sig på en sån pensionat mitt i byn där. Ja. Jag och brodern låg i bil. Ja. Vi har inte råd till någon sån fin succé. Nej. Men de var ute och sökte på jobb på dagen då. Då var vi upp och las på rummet där då. Ja. Så vi fick, ja så vi fyllt med skuta och lov till det då, men. Ja. Men då fick vi kvill lite. Ja. Nej, jävlar, det var mycket rart det. Och sen när vi vaknade upp en skulpla. Ja, det var en morgon det att vi vaknade upp igen och vi lagt oss i bilen och brodern och han i baksätet satt framme där med långa ben bägge två så det var inte så mycket behagligt. Ja. Men och så vaknade jag och helvetes lever runt bilen. Jag skönt inte bara. Vad hände nu? Han bror, han bara sträckte sig ut och läste som ingenting. Det var nog folk, för fan, det var ju 100 runt bilen, vet du. Så då visste det sig att vi hade pilar parkerat på en skolplats. Mitt på skolplatsen. Där stod en PV från Norge. Det är ganska häftigt. Ja, det är nog att vakna till 100 ja, barnskoleelever. Brodern var inte värre på det eller att han intervjuade dig och lurer på. De vill ju veta om oss norrbaggare, vad fan vi gjorde där. Ja. Så det var en fin dag för dig och för oss. Ja. Så vi blev nog känt med dessa folk vi. Ja. Men rektor, han kom väl ut och sa att ja, det var nog lite grett vi kom oss därifrån, för det var nog mitt på en skolplats. Ja. Det, vi kunde sätta bort ett hjörne, men då, inte mitt på platsen. Ja. Ja, det var där dere skulle söka jobb också, var inte det? Ja, och ja, så vi kom, då hade vi jobb från för, men det var ju alltid något spänt då. Ja. Så stod det i Göteborgs tidningen att de sökte lagerarbetare och privatchaufför. Ja. Det var lite så dumt kanske. Lagerarbetare och privatchaufför. Ja. Okej. Vi mötte upp personer där. Och det gick ju inte lång tid för vi kom in den dörren där att vi såg här var det lagerarbetare och privatchaufför. Ja. Här var det spejl i tak och fullt upplägg med damer som vandrade fram och tillbaka. Ja. Och så var det liksom så fick vi måste ju se och höra vad tillbudet var. Och så huskar jag det att han brodern som skulle jobba som lagerarbetare. Han skulle ju vara med i en del filmer i löpta vecka. Ja väl. Men jag kan ej skulle göra. Nej, jag skulle köra limousin till Paris. Och så skulle jag ställa röra mig till dispositionen när det var aktuellt. Så tänkte vi, är det här inte möjligt? Men det var fakta. Det var faktiskt fakta. Så husk jag sa till bror, jag var ju besynta lite grann då. Det han skulle få göra. Och jag skulle bara resa med limousin och ställa röra mig till dispositionen. Det var urättfärdigt, men inte. Så vi tog till jobben då för sig. Men det är ju helt sant. Var inte klokt. Men okej, okay, fin upplevelse. Ja det, för dere blev ju känt med dig. Vad kör du Ja då. När han, brodern fick ju jobb på en masthistoria, heter det. Det var största restaurang och handelshuset i Göteborg faktiskt. Ja. Och men rätt när jag för där så var det sån sexmäss eller kanske så, men det var ju det var. Ja. Och det sa så deltog i framsynningarna där nere på bara en av måten. Det var ju på kafén. Ja. Där brodern jobbade eller jag var ju där. Ja. Så huskar vi att det var en Ja, det var det som lagde på någon film också. Ja. Samma folk. Det var samma folk. Ja.
Men det så jag husker var så imponerad. Det var en fyr som satt åt med dörr. Det var massa folk här. Ja. I den kafén. Ja. Så satt han pinnen med dörren och han fick ju namn en kalle kanin då. För det han gjorde, visst han såg något väldigt brukbart, men det sannheten är ju bara det. Såg han något väldigt brukbart, så fick jag ett tillbud med en gång. Han var fram på. Det är fan inte klok. Men han fick ju det till. Du var det värsta. Så det här uttrycket, att det är så, jag kände inte igen med klär på det. Det gällde ju det. Så det var inte klokt, den här grejen. Nej, nej, men det var noe sånt. Jeg har ikke gjort noen gale. Nei. Jeg bare forteller. Du ble ikke med til Paris, for å si det sånn. Nei, det var helt uaktuelt. Men jeg husker vi diskuterte hvor urettferdig dette her var. Han skulle få i sånn og sånn. Ja, for han hadde jo fått en 20-tals dame. Ja, nei, han har jo... Jeg tror ikke han vurderte det, men det var jo jævlig urettferdig, jo. Ja, putt, sånn gikk jo det. Hvor lenge var dere i Göteborg? Et år. Ja. Og der skjedde jo en ting til, og jeg fikk jo bytte motor på bilen. Du hørte om det at folk like før de døde, så de veldig friske og kjekke oppgående. Ja, ja. Og samme med bilen. Han gikk jo så faen, så plutselig bare bråstopp, bang, ferdig. Så husker jeg vi var inn på det verste, altså skiftet for en ny motor. Ja. Så husker jeg at han... En som jobbet der, han sa det at ikke nærm dere han verste sjefen, for han står opp under og sjekker ut dette greiene, og han var så forbannet for å ha tatt han inn. Oh, ja. Så han kommer til å drepe det med skiftnykkel, så han var helt bare langt under det, for det var rustet fast det som var. Ja. Men så skiftet vi, og den dagen vi får hjem, så var det en ny motor. Ja. Kunne du tenke deg vi kjører på Göteborg og på Svinesund? Ja. Like før vi går inn der, så begynte det å ryke noe så jævligt framme. På selve tollen. Så kommer det en kar da, liksom, og sier at ja, ha jo panser, jeg så jo faen nesten ikke, vet du, det var jo bare, men så ser han at det, ja, jeg har nok skiftet motor. Nei, skiftet motor? Vi har bare tok og målet han her nå før vi får hjem igjen, sånn. Jeg vet ikke om jeg gikk på det litt, men det var jo... Det gikk bra. Ja, det gikk bra det. Men ikke bare... det er lov å bytte motor? Nei, du må jo betale et eller annet. Ja, da er det tål. Vi har ikke penger igjen til det heller. Vi har ikke penger. Så det er bare... Jeg lukker i haugen og har ikke penger. Det er jo enkelt greier. Ja. Men dette, her kommer jo så mye. Når du sier tål, du har jo vært i tålen før. Ja. Det er noe historie som går der, at det... Oppe i Geiranger, så jobbet jeg på... Jeg drev faktisk mer og hotell i Geiranger, så ligger jeg helt ned i kjøkanten der. Du har vært mye der oppe. Ja, jeg har vært 10 sesonger, ja. 10 sesonger, ja. 2, 8 på Union, og så drev vi for Monsieur Leisner-Sjokt i 2 år på Merok. Jeg har så lyst til å ta en sommer med deg, altså. Bare reise rundt med en campingbil. Halve før, det var jo besøkt med deg oppe når jeg drev. Ja, ja. Det gjorde jeg. Ja. Så det var ikke farlig med det. Det ville jo dit opp, og ja, det skjedde mye. Det var kjekt, veldig kjekt. Ja. Men så er det sånn, båtene som lå i fjorden der, de var jo, hadde jo sprit. Ja, ja. Og masse fin sprit og alt det greiene. Men så var det jo billig. Ja. Så disse som jobbet ombord, så er det damene spesielt, de tok jo med seg. De visste jo at de kunne få selge det til en... Ja. Grei pris. Ja. For oss var jo det billig. Veldig billig. Ja. Så når jeg kom på land, så jeg ut som sånne med bombebelter rundt. Ja. Svære, vet du, dunse. Så det var så kåpe og 40 varmegrader, vet du. Men ok, det er enkelt. Så jeg kjøpte jo inn i mulig. Sånn sa alle andre, vil jeg påstå. Ja. Men det er jo foreldre, skulle du si. Ja, ditt er foreldre. Og så har jeg et stort bagasjerom på Volvoen. Men mitt, og der la jo jeg det så her tingene inne i bagasjerommet, uten å huske noe faen hva jeg har kjøpt eller ikke. Bare hivde det inn i bagasjerommet der. Og. Men så er det sånn at jeg midt oppi ferie, jeg blir så drittlig, så jeg må ha meg en tur. Ja. Og da må jeg til Danmark. Ja.
tok Oslo over til Danmark og koste meg en dag eller to, eller hvor det var. Ja. Så, ja, så skulle jeg hjem igjen. Ja. På båten. Og der gjorde det full kontroll. Og så liksom bare åpnet bagasjerommet. Der var en del flasker, ja. Så sier jeg da, hæ? Sier du det? Jeg har ikke kjøpt en drit. Jeg har ikke kjøpt tollen min. Det er jo lovlig å kunne kjøpe. Jeg har ikke kjøpt en skit. Så jeg blir jo litt overrasket som deg. Jeg står med store øyne og kikker. Og så forteller jeg historien om sånn mer eller mindre. Og så sier han til han, nei, jeg kjøper maken at noen faktisk tar med seg inn i Danmark og kommer tilbake og må tåle for noe. Ja, det forstår ikke det enda jeg med. Det er godt. Men jeg ble jo tatt for smugling. For jeg har jo over 5 flasker, vet du. Så jeg måtte tolle for flaske som jeg hadde kjøpt i Geiranger. Ja. Så her, jeg betalte jævla mye ekstra. Dette ble dyrt på dette. Fy faen. Nei, men. Det skjedde. Men nå det var sånn det var, faktisk. Altså. Ja. Det var ikke verre. Det. Ikke verre, men. Nei da. Jeg må jo dummes ut litt. Ja. Men det er jo veldig distret. Det er greit. Men jeg kan ikke gå og sjekke alt. Jeg har nok med å drive ut av hotellet. Hvis jeg skulle gå og sjekke bilen min på smugglegging eller ikke. Det var jo greit. Vi kan være litt seriøse også. Du snakket jo om, du satt jo på meg i lastebil opp igjen fra Oslo her når koronaen begynte. Ja, veldig kjekt. Ja. Og veldig kjekt, det var det. Lodalen. Det er rikt, en veldig rik plass i for gamle dager, og en del ras greie. Fortell. Jeg var jo på Kjendalen 2, heter det. Du har vel hytte da? Det er hytte da. Ja. Helt med begynnelsen på Loenvatten der. Og der var jo foreldrene mine fikk i 79 eller noe sånt da. Men bestemor mi, som heter Josefine, som jeg fortalte. Ja. Hun er fra Tjugengar, altså fra Loen. Ja. Det var jo 11 søsken, for å fortelle det. Men fram i Lodalen, der var det jo veldig trafikk. Det var veldig trafikert i den. Det var 4 båter på vattnet der, som gikk i trafikk, fram til Bødal og Nesdal. Ja, store båter liksom. Nei, det var sånn turist. Ja, det tog noe vel 150. Ja. Og det var veldig rikt fremme i Bødalen der. Det var jo millionære alle. Ja. I forhold til de som bodde der. For jeg hadde eget meieri, blant annet på en sånn liten plass. Ja. Jorda var veldig grødig. Og det jeg fortalte deg, jeg hadde 400 riksdaler på kista de fleste. Det var mye penger. Ja, ja. Som de hadde faktisk. Men så kom jo dette her raset da. Første er vel i 1906, eller hva det er, noe sånt. Og der gikk jo det med en del folk, de bygde opp igjen dette her, på grunn av at det er så grødig og fint, akkurat frem i dalen her da. Men så bygde de opp igjen, men i 36 så kom det nye raset da. Ja. Så det var jo voldsomt, rett og slett. Det var jo vel 71 som gikk med da, vil jeg tro. Ja. Det Ramnefjellet ravlet ned der. Og det kan jeg faktisk se fra hytta. Det er veldig tydelig å se skaret. Hvor mye så er døtte ut der, altså. Ja. Det var en vittig masse. Der det, oppunder der det traff, så var det 90 meter djupt. Og nå er det den båten som jeg var på, så var det sånn at det du vidt kunne passere med flat bunn. Ja. Altså 1,5 meter eller noe sånt. Så det er jo utrolig med steinmasse som er kommet ut der. Ja. Ja, da ble flodbølger da, på en måte. Ja, ja. Den var 70 meter høy. 70 meter høy? Det er 70 meter. For det er fremme i Kjendalen, som er Kjendalen der, der er et merke for veien går opp ifra vattnet der. Så når du ser veien høyt oppe på fjellet, så vet du at det er ja, hva det blir da? 66 meter dit. Ja, ja. Men det var 4 meter høyere eller det, over den veien. Fy faen! Altså hvis du står og ser på sykehuset, ja, så kan du sette 2 sykehus opp på hverandre. Og så, det er stort. Det er stort, altså. Vanvittig greie, vet du. Så det er spennende historie. Det var mye for du har jobbet på båt der oppe. Jeg var på båten der i hele, ikke i fjorsommer, men sommeren før, ja, koronaen, så var jeg der.
Ja. Og det var veldig kjekt. Fortell turister. Ja, så var det mange turister som var der fra båtene da. Ja. Og de var, mange av dem var jo sånn at det skulle være livets reise. De var jo begynt å bli gamle. Ja, ja. Og dette måtte de oppleve. Ja. Så når jeg står nede i denne båten da, for det er jo nok tre når jeg går ned i båten, så følte jeg at det var litt med livet som innsats, for jeg var jo ja, litt overvektig, kan du si da. Ja, ja, ja. Så jeg skulle ta deg i hand da, og det var det gled jo av og til. Ja. Så da måtte jeg jo hive meg under, for det landet jo i golvet. Det. Men det var livets reise i ultraen, dette her greia. Men det var jo det. Ja, det var... Det raser både her og der. Nei, det raser både her og der. Ja, nei, det skal jeg si. Nei da, så, men det var jo artig. Altså, da, ja, så jeg er jo veldig frem på da, med ja. Språk og sånt. Tysk kan jeg jo, jeg jobber i Tyskland da, mer eller mindre da. Det må jo ja. Repeteres. Ja. Men her er jo fransk og spansk, og så er det veldig sett, du kan intervjue litt, så er det folk, ja. Og det blir veldig kjekt. Ja. Det ser du interessert i språket der, og... Ja, ja. Så jeg noterte ned, og så før jeg forlet båten, så bare repeterte det som jeg trodde jeg hadde lært. Ja. Og så rettet jeg på meg. Og det ble jo jævlig kjekt. Ja, ja, ja. Så, nei, det ble mye kjekt. Det var veldig mye kjekke folk. Ja. Det var det. Ja. Så, nei, men opp på denne hytta din må vi komme oss en tur. Få høre mer historie. Ja, ja. Ja. Oi, ja. Ja. Det er jo sagt at vi må dit og sette. Ja. Og så kan du se utover alt da. Ja. Så nå, litt her på byksel for å fortelle deg da. Ja. Den tomta. Ja. Eller hytta, der hytta står. Ja. Men nå, for noen dager siden, så fikk vi tilbud om å kjøpe tomta. Oh. Og det blir litt annerledes, synes jeg. Ja, det er kjekt. Ja, det synes jeg blir veldig kjekt. Så ja. Det skal jo bare avgjøres nå. Så er vi, det er ni stykker, det er ti, tolv, men det er ni stykker som blir med på dette her. Ja. Og det blir jo billig for oss alle. Ja, selvfølgelig. Pluss det er en sjans. Ja. Hvis du kjøper på senere, så står du alene, ikke sant? Ja. Ja, ja, ja. Nei, dette blir kjekt. Ja, det blir det. Veldig kjekt. Så da skal jeg ut og jeg gleder meg til å svinge opp. Se på det på en annen måte. Ja, ja. Da kan han Simon få seg et lite hytte ute i hagen der. Ja, ja, ja. Ja, ja for å komme opp på en øl ja. Eller tid. Å ja, det blir tid da. Ja, ja, vi må da. Han skal ha liksom to å gå opp på, ja. Og så kan han kose seg, og så skal han to når han skal gå ned. Det er jo mer for å komme seg opp og ned. Da. Ja, ja, ja. Så, og så er det noe midt i mølle. Ja, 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 midt i mølle. Ja, det blir kjekt. Ja, ja. Skal vi se, du har jo vitser innifra, ja, så hva ser mindre enn musa til myggen? Åja, mindre enn musa, det er jo dotten til knotten ja. Der da, så den er jo godt igjen. Nonne vitser har du da nok? Nonne, ja, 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 det er noen der en nonne da, som er ute av klosteret da, på ja. En liten tur og skal ned og kjøpe seg noe grønnsaker, kan det være noe gurk for det, jeg vet, men, ja. Og så, han kommer tilbake da, og så kommer han en kar ut av treene der. Ja. Han voldtar henne rett og slett da. Ja. Men etterpå så sier han det at hvis at hun nevner noe om dette her, det kommer ut eller noe som helst, da kunne hun bare regne med litt av hvert straff, kan du ja. Si da. Og så sa vi, nei, det må du bare drite opp i, sa jeg. Jeg skal fortelle, du voldtok to ganger. To, sa jeg han. Ja, gidder du så. Så det var ikke. Så det var nonne, nonne. Men så var det jo hun der nonne som fikk sparken da. For hun vekk, nei, jeg er jo gurkåken. Det var noe greit. Ja. Den er jo... Ja, ja, men det kan skje. Jeg er jo redd for... Jeg har ikke mye tro på denne livsstilen til hverken nonne eller munkene. Altså, det er vel ingen plass der det skjer så mye rusje. Så... Nei, det er ikke det. Du kan ikke undertrykke naturen. Altså, det... nei. Naturen er laget sånn er, så det, den må bare... Jeg har jo vært på besøk oppe i et kloster. Hva faen er Aie Napa? Hvor faen er det? Ja, jeg har vært der i Napa. Enden av fjellet der. Jeg gikk opp i rød barkoppe og hvite sko inn i preiko der, vet du. Så han der oppe av presten, han måtte jo invitere meg opp. Så jeg var noe helvete hvor aktuell jeg var. Men et eller annet reagerte jeg på. Ja. Og det var det, fy faen, plutselig gikk døra igjen bak meg. Var det? Og så reagerte jeg, faen merkelig. Da gikk det opp for meg.
at det var faen med livsfarlig. Det var han der fyren der alene, men rød badekopp og hvite sko og greier, det tenkte vel faen ikke på det. Jeg husker jeg labba i under kirken og ut, hivde tøflene og sprang så faen ned på grus. Det var skikkelig. Så jeg, nei, han hadde lyst på meg for å være helt ærlig, det jeg ikke tvil om. Ok, dette var jo dumme suter. Jeg er jo nysgjerrig da, men det er jo måte på da. Ja. Så der ser du angående dette her med privatsjåfør, så her med var jo det samme. Ja. Du er attraktiv i det skjøve, sa jeg ikke. Ja, jeg må bare holde med det. Ja. Nei, det er veldig mye kjekke folk. Det. Ja, veldig, selvfølgelig. Sagt, det men det er jo ikke noe vann for at du er attraktiv allikevel. Jo... Nei. Men jeg mener å si disse her folka. Veldig kjekke folk. Ja, ja. Det er det. Nei, legninger må jo velge selv. Det er ikke noen som kan gjøre noe med det. Det er sant. Skal vi se Ante? Har du vel nevnt en annen gang? Ja, han Ante. Ja, jeg hørte en litt artig med han Ante nå som jeg fikk med meg. Så jeg synes det, for det første så synes jeg han artig denne her. Med at det en sånn konkurranse da. Der oppe. Der går det inn i et rom. Det tre stykker. Ja. Og så er det masse brennvin. Og de drikker og koser seg. Men så går konkurransen ut på det at en ut av dem går ut. Ja. Og da skal de to andre tippe hvem som gikk ut. Det blir litt vanskelig. Og det kan gjøres på mindre folk og med mer brennvin. Ja. Men så var det jo artig han der Ante som rotet seg ned til Oslo da. Så møter han en Oslo-dame der på en restaurant, eller hvor det er henne, og hun tok med seg Ante hjem. Ja. Og så sier hun til han, nå må dere gjøre, kan ikke du gjøre det dere sammen er flinkest til? Ja. Best til? Ja. Bind meg til senga, og gjør det du er best til, da, eller dere er best til. Ja. Ja, han... Ante, han bitte ut til senga, naken, og drakk seg full, joika litt og sovna. Det var jo det han kunne best. Jeg synes han er veldig fint. Det var det han kunne best. Fy faen, det vil jeg da. Nei, men det er fint, disse her. Det var jo han, Ante var jo død. Det var jo samme. Det var jo Michael, da. Ja. Og kjæringen sette inn annonser da, i Finnmarksposten. Ja. Ante var du. Ja. Så ringte de fra Finnmarksposten, og så sa de at det var noe litt sparsomlig ditt der. Du kan ha litt tekst, for det koster ikke det noe særlig mer. Ja. Nei, og så ventet hun litt, og så kom hun igjen. Ja, da må dere sette inn. Ante er du. Snøskuter til salgs. Må jo utnytte ut. Ja, men jeg har jo en enkel, fantastisk... Så er det fint, så er det to som krasjer på snøskuter da. Og så går de mot hverandre, og så sier han, og nei, det er at, har du forsikring? Ja, det er jo de skuldt. Du er ikke ordentlig opp her, vet du. Så er de skuldt. Dette har jeg hørt det faktisk en oppi fra nord der. Da var det en som... Det var vel en politimann som kom kjørende. Og så så han... Det var vel en same. Vi kan jo kalle han Ante, da. Ja. Stod og tok en rein bakfra, oppe vidda der. Ja. Og han kjører jo bort med skuteren. Og, hva i helvete er det med, liksom? Nei, faen, jeg var hos legen og fikk beskjed om å gå hjem og ta Voltaren. Voltaren, ja. Ja. Nei, du, vi må tilbake. Eller forresten, her, vi har en sugedronning. Hæ? Ja, det er noe så enkelt at hun har jo sånn skryt for å suge, da, for å si det sånn enkelt og greit, da. Hun kom nå ut for en historie der, og vet du, der han sier det at stoppa stuga, stoppa suge, heia halvrak, laken inn i reven. Det går ikke, vet du. Så. Ja.
Det är fantastiskt. Men du, nu må vi tillbaka till dig. Det är ju, vitsarna är goda, men du är bäst. Två, tre veckor i brasiliansk fängsel. Oj, du, det är helt utroligt vad du dumpade upp i. Ja, nej, då var jag ju på båt då. På Sagafjord. Ja. Och vi var ju 3 dagar i Rio. Och så reiste vi från Rio uppover till Argentina igen. Men i Recife, då ska vi vara en kväll då över till nästa morgon faktiskt. Ja. Så hamnade vi nog på en restaurang där, och där var nog det alla slags tillåtelse, både en och andra har sådana saker. Och inte nog kärnkestopp där. Vi fick faktiskt en flaska rom och cola för en dollar. Ja. Det är ju inte pengar helt enkelt. Nej, nej. Det är ju inte det. Men plötsligt så, utav intet, sett ej i restaurangen, så hör jävla styr, politi och grejer. Så kommer jag ner i trappan ifrån luften. Och då var det en så här som jobbar på båten då. Ja. Så hade kniv på sig. Ja. Enkelt och grett. Och damer då, så var där uppe och syns det var nog lite av ett utstyr, den här jävla samekniven jag hade. Och jag fann ut vad det var och ringde politiet. Ja. Så kommer jag ner. Och det första han ser, det är ju mig. Ja. Så sitter där. Jag var kompis. Jag kände inte något speciellt. Ja. Och fan vad pekte på mig. My friend, inte sant? Och bara rive med mig utav bord och in i politikärrare. Så jag måste bli med han där. Ja. Utan att omtrent vet hur det är sett i helt då. Ja. Detta här med kniven och sånt, det fick jag ju veta efterpå. Ja, där blev vi ju bura in i sånne, som du ser på film, som sån höjbollar inne i och så gitter föran helt uppe. Gick där bara förbi det med en sån bantong och ratatata bort genom och laga musik och spytta in till det. Och det är ju inte kudd. Så jag tänkte, vad i helvlande det här för att greja då? Och snackar ju, det har ju inte peiling på engelsk eller något syttjulving eller något saker. Jag kunde säga vad jag ville där, men inte vad. Ja. Men jag vet inte fan, men vi kom ju fri på ett eller annat vis. Jag vet inte. Men 2-3 veckor alltså? Nej. Det är ett par dagar. Båten skulle ligga sån var det. Det visste ska vi vara henne. Vi fick svar, vi har inte telefon, ingenting. Nej. Och blev behandlad gott. Jag blev inte behandlad gott. Jag spyttade inte. Det hiv ju något högt. Så pinnen tror jag var en geit. Det var ju det där jo. Fy fan, det var inte klokt, vet du. Och han där i heden, han stod ju vid sidan av. Och jag gick ju för mig att det var så dratt mine där. Ja. Så jag har ju tänkt att bryta mig ut och få banka han upp lite grann. Det har ju jag lust till i varje fall. Det ska jag lova. Men så beror det på att vi vet ju hur båten ligger. Nej. Vi vet ju ingenting. Nej. Och det är lite svårt för mig. Men det är ju funnet oss. Ja. Och fått oss till båten igen och förklart och allt detta grejerna. Men det nej, var en jävla upplevelse. Det var det för oss. Ja, ja det är sant. Det var. Nej, men vi överlevde. Ja. Det är igen, det är ostig. Och så, men ja. Så, visst jag säger England, Tyrkia, domar. Vad är det som nej, då är väl, då är vi i Tyrkia då. Ja. Och så ska vi köpa fotboll, och då är det England, Tyrkia som spelar. Ja. Och jag sitter ju där uppe på tribunen med den här bankväskan med och allt det här. Jag har en sån bankväsk, så jag var så känt. För jag gick med och runt skuldrar och hade ting uppe i, så jag var, måtte ha. Ja. Nej, så var det ett eller annat som skedde med han, domaren. Ja. Och då satt jag ju uppe på tribunen med det så här folk. Och jag vet inte, fan, men då hade det pekt ut mig om inte jag kunde delta. Kanske jag hade snakat om något fotboll så jag kunde, sånt som jag är nu, att det är deltog av Ving och är på världens råaste fotbolllag. Nej, då ska jag vara domar. Här, ut på. Med. England, Tyrkia. Ja, ja, det är nog en sån. Ja, det är England, Tyrkia. Det är inte landskamp akkurat då. Men det, här är det engagemang. Helvete engagemang. Så tänker jag, monsieur, det är ju fan inte god varken engelsk, men eller tyrkare. Då är jag domar. Flöjt runt huvudet. Ut på där bankväske varmt och jävligt spräng som fan jag svettar jag tror jag var ut på sidlinjen och tog mig öl så jag hade bägare det är därför jag det jag tror det och så trodde, jag är ju inte någon dumma speciellt, men jag bläs ju i flöjt när jag följer, här är nog misstänklig och det blev ju det blev ju rasande uansett vad jag gjorde.
Blis i fløyta. Det var för det var straffe dig tog fan i huvud. Nej, det var lite av en upplevelse. Men engelskmannen väntar. Och jag blev tagit emot så helt uppe på med så här engelskmannen rätt i gängen och så jag huskar inte hur avna och jag huskar det för fan vad språng huset. Det är 60 meter är det. Och så är du och så ska du se på ena sidan ja? Och så ska du springa upp hit för du bollen har kommit dit. Ja, ja. Och jag ska springa fortare eller det. Det är ju fan vad. Ja ja, nej, men det var gøy det. Ja, det är bara helt fan ja, och till alla också hör på detta här är ju vi är ju bara bort i ena kanten av att skumma flöjta på din upplevelse genom ditt liv. Separera. Ja, vi separerar. Per Paul och Nyon, vad är det? Ja. Nu blir det måste bli ja, sista. För ja, vi, ja. Nej, det här är ju snack om det här är ålderdomen då. Så vi mötes då. Det är nog mig och en Per och en Paul då. Ja. Så vi snackar ju om spasme, smärta och kroppsliga dysfunktioner. Ja. Det är ju det vi driver på med då. Ja, ja. Så säger han, 67 år gamle Arne Jon då, att ja. Jag har ett problem. Jag står på klockan 7 kvar morgon och har 30 minuter. Det är vanskeligt att få urin. Det är ju ett eller annat piggtråd. Men det är ju inte sjukdom. Men det är nog sånt det är. Av och till då. Ja. Men så säger han där 80 år gammal Per som jag känner då. Ja. Han säger att situationen min är värre. Så. Jag är uppe klockan 7 och sätter mig på do och jag höll på i 40 minuter med smärta och styr för att få lite naturlig avföring då. Ja. Så det är inte enkelt då. Ja. Men så säger han 90 år gamle Paul då. Han är igång klockan 7. Ja. Och jag tissar som en häst och skiter så är ku. Ja, vad är problemet då? Nej, jag vaknar inte för klockan 10. Så det är ganska enkelt. Han har inte något problem. Han vaknar lite sent. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, det har varit ett äventyr av en episod här nu. Ja. Jag är rädd att du må få lov att komma igen. Ja. Nej, ska jag komma igen nu? Nej. Idag? Ska vi bara fortsätta? Nej. Få in något öl och så kosar vi oss. Ja, det kan vi göra. Ja. Nej, jag gläder mig till att besöka i Loen. Ja, nej, men det är man. Och till alla som hör på, det är en fantastisk plats. Ja. Det är det. Det är Loen. Och nu är det kommit ny restaurang uppe på Hoven. Ja. Som har öppnat faktiskt. Du ska vara bak och laga mat och bli känt med kocken. Och jo, är värt, men inte nu i år. Nej. Jag har faktiskt ett gavekort från Alexandra som gällde det och hejsa och sånt. Och värt där och har inte fått brukt det. På grund av corona kan inte ta in folk utan du bor där. Ja. Så den kvällen jag var inviterad till folk som bodde där, då har jag glömt kortet. Så jag har det ändå. Men det ska jag benytta. Det är ju greit. Ja. Nej, men vi önskar alla samman en riktigt god helg. Ja, och god helg och god påsk som jag säger till alla. Ja. Jaha! Upp! Yes, harva!